Det er nok over 100 år, i hvert fall de største der, ja. Jeg har fått noe å stå i fred, vet du. Du kan ta kjæreden i og telle ringene på de. Så se på de, se på et fjell der, med de hører der inne. Sånn. Hva ligger den der? Ja, jeg tenkte på. Hvis du ser på. Du ser det er et veldig gammelt fjell. Masse sånne hulete fjell rundt her. Der nede er noe som er helt noe søppel. Det tar 10 sekunder på vei. Der er høyspentmassen her. Skikkelig hjemme til skolen, ja. Det er troll, jeg ser i skaven. Tok jeg deg, fersken. En gravhaug her som er. Som er fredag, den går herfra. Gravhaug fra jernalderen, det vil si vikingtiden. Så det er
med lyng og løvtrær, hvis det stemmer. Nå er 1-3 meter dyp, og så er det rundhaug, ja. Så her har det vært en gråplass i gang i tiden.